straks. Klokken er 19. Besøk av deg på døra. Jehovas vitner som deler ut bladet Vakttårnet. Avhoppere, eller frafalne som de blir kalt, forteller om mangel på likestilling og motstand mot homofili. Likevel så får dette trossamfunnet 14 millioner kroner i statsstøtte. Lørdagsrevyen har sett nærmere på hva Jehovas vitner står for. Han er en avhopper fra Jehovas vitner. Et trossamfunn han mener bryter med menneskerettighetene, både når det gjelder homofiles rettigheter og kvinners. Ja, det er jo mannen som tar beslutninger, men han kan spørre sin kone om råd. Da. Og så hadde vi en sånn illustrasjon av at et skip kan ikke ha to kapteiner. NRK har fått tak i interne dokumenter fra Jehovas vitner om blant annet kvinners rettigheter. Dette dokumentet heter Correspondence Guidelines. Det forteller hva ledere i menighetene skal svare når medlemmer spør. Hvis et barn av en gift kvinne blir født på grunn av utroskap eller voldtekt, er det mannen i huset som har siste ord, om barnet skal bo under hans tak. Om en voldtatt kvinne blir gravid, er reglene klare. Abort er galt i saker som gjelder utroskap, utukt og til og med voldtekt. Hans kone ble gravid, tung depresjon og andre forhold gjorde at de følte seg tvunget til å ta abort. Så måtte de møte i menighetens domsutvalg 3 menn. Der skulle det avgjøres om han skulle utstøtes fra menigheten fordi de hadde syndet, fordi de hadde tatt abort. Det medfører jo en total 100% utfrysing fra alle man kjenner. Hele miljøet, familie, søsken, foreldre. Når jeg hadde gått ut av det møtet, så ville ikke mine foreldre lenger hilst på meg på gata. Han og kona følte seg presset til å si noe de ikke mente, at de angret. De ønsket ikke å utstøtte oss. Det de ønsket var at jeg skulle spille på lag og si det som måtte sies. Og hva sa du da? Da sa jeg at jeg var veldig lei meg for at det skjedde. I staten New York ligger hovedkvarteret til Jehovas vitner. Deres lære er basert på egen forståelse av Bibelen. De tror Armageddon, eller dommedag, kommer snart. I egne filmer og tekster går det fram at mannen er kvinnens overordnede. Today, Jehovah has delegated authority to men. I tidsskriftet Vakttårnet står det også ganske klart: i motsetning til en dåraktig kvinne som ikke respekterer ordningen med lederskap, har en vis kvinne dyp respekt for denne ordningen. Hun har ikke den ulydige og uavhengige holdningen som kjennetegner verden, men underordner seg sin mann. Hun vokste opp som Jehovas vitne. Først for 4 år siden forlot hun trossamfunnet. Mye er nytt. Ja, jeg stemte i år. Det som var litt sånn spesielt er at i år så visste jeg hva jeg ville stemme. Men jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle krysse av, så jeg måtte få litt hjelp til det. Fordi du skal ikke stemme i Jehovas? Nei, så vi er ikke lært opp til det. Det å stemme ved valg er en av mange brudd på regler som fører til utstøtelse av menigheten som mottar statsstøtte. Selv strevde hun med å godta at hun som kvinne ikke hadde samme rettigheter. Du får forsterket det at du er et redskap, og at du ikke skal ta plass. Du skal aldri overgå mannen din, da. Sånn at som ambisiøs person kan du ikke være et vitne, fordi det går ikke. Du bare føyer deg. Dette er Liverpool-bordet vår, vet du. Dette er det aller helligste. For henne og mannen er det fotball og Liverpool som er den nye religionen. Hun brøt med menigheten, et brudd hun er glad for. Hvis du alltid er lært opp til at familien din, den er på en måte tatt i et gissel. Det er engler som alltid overvåker deg, og det er demoner som står klare til å hogge hvis du gjør en feil. Så uansett hva du gjør, så gjør du det veldig begrenset, for du er livredd for hva som kommer, ikke sant? Og det har jo gjort at mitt liv har vært ekstremt preget av angst. Jeg har 3 selvmordsforsøk bak meg. Dette er den såkalte eldste boka. Innholdet er hemmelig, kun de eldste skal ha den.
De eldste de som bestemmer i de lokale menighetene, kun menn. Det også de eldste som i egne domsutvalg bestemmer om noen skal utstøttes eller tilgis. Sex utenfor ekteskap og homoseksuelle handlinger forbudt og kan føre til utstøtelse fra Jehovas vitner, men man må ha bevis. Hvis minst 2 øyenvitner forteller at den anklagede under upassende omstendigheter oppholdt seg hele natten i den samme boligen som en person av det annet kjønn, eller sammen med en man vet homoseksuell, kan det være på sin plass å nedsette et domsutvalg. Han vokste opp som homofil i Jehovas vitner. Det ble et vanskelig dobbeltliv, hvor han måtte skjule sin legning. Helt konkret så gjorde det jo at jeg sov dårlig, utviklet en sånn frykt og var ganske paranoid og redd for å bli oppdaget. Og selv om ikke jeg gjorde noe galt, så var jeg redd for å bli oppdaget. Redd for at jeg husker til og med at jeg var redd for å si ting i søvne. Vi kan ikke gjøre ting Jehova ikke. Dette en film rettet mot barn om homofili. Men det som betyr noe, hva Jehova mener. Han vil at vi skal ha det bra, og han vet hva som aller best for oss. Det derfor han lagde ekteskapet sånn som han gjorde. Mener du en mann og en dame? Ja! Se her i første Mosebok 1:27. Jehova skapte Adam og Eva, mann og kvinne. Det litt som når man skal fly. Hva skjer hvis noen vil ta med noe på flyet som ikke lov? De får ikke bli med. Riktig. Han valgte til slutt å gå ut av Jehovas vitner. Han ble en frafallen. Dermed mistet han også sine foreldre og søsken. Det ble brutt ganske umiddelbart, egentlig. Det har vel gått en 10-12 år da. Jehovas vitner vil ikke kommentere det avhoppere sier i reportasjen. Om likestilling skriver de til NRK at Jehovas vitner viser at menn som har ansvarsoppgaver også har tiltro til kvinner. Kristne ektemenn viser sine hustruer ære ved å lytte til det de sier, skriver de. Om homofili og ekskludering viser de til sine egne nettsider og konkrete artikler der. Om ekskludering står det at hvis et døpt Jehovas vitne gjør det til en vane å bryte Bibelens moral og ikke angrer, blir han eller hun ekskludert. Da holder vi oss borte fra vedkommende, står det. Om homofili skriver Jehovas vitner at Bibelen forbyr homoseksuelle handlinger. Selv om Bibelen ikke godkjenner homoseksuelle handlinger, tolererer den ikke hat mot homoseksuelle, eller homofobi, står det i artikkelen. NRK har hentet inn regnskap og årsrapporter fra Jehovas vitner i Norge siden 2009. Under punktet likestilling går denne setningen igjen hvert år. Styret består av menn, og det ikke planlagt tiltak for å endre dette. I Norge har de 12 566 tilskuddstellende medlemmer. De mottok i fjor over 14 millioner kroner i støtte fra stat og kommune. Menneskerettighetseksperten sier religionsfriheten står sterkt i Norge. Det grunnen til at alle trossamfunn har krav på å bli likestilt, også når det gjelder statlig støtte. Men det går en grense. I dagens lovgivning står det at støtte kan trekkes tilbake hvis trossamfunnets praksis strider mot rett og moral. Det akkurat nå et pågående lovarbeid. Det foreligger et lovforslag i Stortinget, der man blant annet søker å utbrodere denne bestemmelsen, gi litt mer kjøtt på benet, og der man sier at ok, hvis et trossamfunn oppfordrer til tvang, vold, krenk barns rettigheter, diskriminering, så kan det da gi grunnlag for kutt i støtte. Jeg føler at staten på en måte med, altså det såpass mye penger at de med og betaler for at dette foregår. Det tar jeg som en personlig fornærmelse. Jeg helt imot statsstøtte til Jehovas vitner. Det ingen som kan komme og si at du har opplevd å stå likt med mannen din når du et Jehovas vitne. Hvis en person sier at nei, men jeg helt likeverdig min mann, så kan du ikke ha opplevd å leve som et Jehovas vitne. Så derfor så viser de det helt åpenlyst at de bryter den menneskerettigheten. Jehovas vitner har over 8 millioner medlemmer på verdensbasis. Hva har